Jeg starter med å sette et kryss midt på arket. Det er greit å ha. Jeg tegner deretter en oval sirkel rundt krysset, og hvis du kjenner rundt øyet ditt, så har du bein, altså hodeskalle, altså bein rundt øyet. Og det er greit å vite, fordi fra det beinet og inn til øyet, så går det litt innover, og det vil si at det blir en del skygge fra den sirkelen og innover, så det skal vi se litt på. Jeg markerer deretter opp hvor øyet starter og slutter, og det blir på innsiden av den ovale sirkelen. Jeg markerer oversiden av øyet med en egentlig ganske klar linje. Nå begynner jeg med undersiden. Det som er viktig er at det helt i hjørnet av øyet så er det en liten bue som vi skal bruke litt tid på etterpå. Underkanten av øyet er ikke så tydelig markert, men vi bruker en lys hovedblyant for å markere, sånn at vi kan bruke det til å skyggelegge. Det jeg gjør nå er at jeg fortsatt har en lys blyant, og jeg markerer på undersiden. For hvis du ser nøye på et øye, så vil kanten på den undersiden av øyet være veldig godt synlig. Og det er svært relevant å få til for å få et godt øye når du tegner. Så det jeg gjør er at jeg markerer den ytterkanten, det er altså da øyevippene vil være festet til. Så som du ser, så vil jeg ha en kant, en som går til innsiden av øyet og en til utsiden. Og det er den yttersiden som øyevippene er festet til. Jeg bruker nå blyantviskelære til å få fram lyset. Så bruker jeg en litt lys, skarp blyant, og så markerer på innsiden og på utsiden. Bare for å bevare de linjene, og så skraverer jeg opp litt sånn hvor øyevippene kommer. Ikke tydelig, men nå bare viser jeg for å markere. Det jeg skal gjøre nå er å markere opp en sirkel i øyet. Det er der fargen vår på øyet er. Det som er viktig er at den sirkelen, hele sirkelen skal ikke synes. Den skal gå litt utenfor, både under og over i øyet. Det jeg fortsetter med nå er å lage pupillen. Det som er veldig, veldig viktig her er at øyet vil alltid ha en refleksjon av lys. Så jeg markerer alltid et område som jeg hele tiden kommer til å bevare lyset og ikke skyggelegge over. Det jeg gjør nå er at jeg bare markerer lett opp og strekker litt innover for å markere og få litt dybde på øyet. Jeg markerer deretter på innsiden av øyet. Jeg fortsetter nå med øvre øyelokk. Det som er viktig er at vi jobber med lys i blyanter fordi vi er på et skyggestadie. Det er veldig grunnleggende. Vi skal markere. Og så er det hvordan øyet skal være. Så noen har litt større øyelokk, andre mindre. Så jeg markerer øyelokket fra den ene enden til den andre. Jeg skraverer da rundt over. Det er viktig på en måte også å få lagt lys skygge på hele området du skal tegne. Og det er fordi for å få fram lyset etter hvert, så må du ha en grunnleggende farge. Så ikke vær redd for å bruke lys og blyanter og skravere. Det er viktig. Der som jeg skyggelegger nå, det er der nesen er på toppet. Så liksom på toppsiden av nesa, og fra den kanten og ned, så vil det være ganske mørkt. Så den markerer jeg. Og så skraverer jeg fortsatt med lys blyant, men skraverer for å markere at der blir det mørkt. Jeg fortsetter da og så markerer undersiden av øynebrynet, for det vil på en måte være litt mørkere. Og så skraverer jeg, bruker jeg blyanten og så skraverer i retning som håren vanligvis går på øynebrynet. Jeg markerer da skyggen som kommer under øyet. Det vil alltid være en skygge på en eller annen måte under. Noen øyer har mye grovere trekk, mye mer skygge. Men nå bare markerer jeg en lett skygge. Og det handler litt om øyeepplet som vi har inne. Hvis du kjenner og ser, så vil det bli på en måte en skygge på grunn av øyeepplet. Det jeg gjør nå er at jeg bruker en tegnestubb. Det vil si at den jevner ut blyanten som jeg har brukt hittil. Og hittil så har jeg bare brukt H-blyant. Så jeg bruker den, og så jevner jeg ut det jeg har tegnet. Og det er veldig morsomt å bruke, men det er veldig viktig å være veldig forsiktig med, for fort så kan det se veldig grått og møkket ut.
Jeg passer på å bruke tegnestuben forsiktig, dra ut strekene i den retningen de går. Sånn som på undersiden av øyet, så drar jeg ikke skyggene alt mye ut, men litt. Jeg drar liksom jevnere litt mer ut. Jeg jobber videre med tegnestuben, passer på å jevne ut inne ved tårekanalen. Og det er også viktig at man legger og toner ned tonene, gråtonene, og i hvert fall på øvre delen av øyet. Det vil alltid være en del mye mer skygge der enn det man tror, fordi det hvite i øyet er veldig hvit, men det skal nedtones. Jeg fortsetter med en HB-blyant, hvor jeg da markerer øvre øyelokk. Ikke med hardt trykk, men en lett linje for å markere, og skraverer opp litt der hvor det er litt skygge. Jeg fortsetter å markere øvre øyelokk. Den blir litt mørkere når man er ferdig, men det er greit å markere. Det samme gjør jeg på første delen av undersiden av øyelokket. Ikke hele, men bare litt. Deretter så tar jeg blyanten, og så markerer jeg inn pupillen. Skraverer inn i pupillen. Jeg passer på at lysglimtet i skinnet, altså i øyet, ikke blir mørkt. Og så markerer jeg linjene på siden av øynene for å få fram litt volum. Jeg bruker tegnestuben, og så jevner jeg ut skyggen som jeg har skravert, for å jevne det litt ut. Husk på at du på en måte ikke lar det bare være sånn, selv om det er morsomt å jobbe med tegnestub, for det blir seende veldig møkket og skittent ut, så man må på en måte jobbe med blyanten over. Jeg jobber med der som det er skygger, med blyanten. Og så bruker jeg altså markere helt i kanten ved tårekanalen. Og det tenker jeg at dere kan studere litt grann i enten bilder på nett, eller dere selv i speilet, på akkurat tårekanalen. Det er greit, for den volumen der er for så vidt viktig. Skraverer mer på det hvite, inne på øyet, og få jevna ut og lagt en litt skygge generelt over hele. Når vi kommer til øynebrynene, så er det viktig på en måte å jobbe i den retning som hårene går. Det er også viktig på en måte å markere hårstråene, selv om ikke man skal tegne alle, men å få inn markeringer, sånn at man ser forskjellen på hud og hår. Det jeg gjør her er at jeg streker med hårene som går litt sidelengs. Og så vil det også være ovenifra og litt ned. Det vil alltid bli mindre hår og mindre mørkt på siden, og det mørkeste området det jevner jeg litt ut med en tegnestub. For det er der på en måte det går innover, og det vil være litt mer skygge. Jeg jobber også med trykkpenn, for den har en veldig, veldig fin spiss for å markere, for å fremheve der som det trengs. Jeg streker på over øyet for å fremheve mørke områder, og så jobber jeg med øynebryna. Det tar litt tid, men det lønner seg. Det blir resultater av det. Jeg bruker en mørkere blyant med å skravere litt skygge over øyet på høyre side. Det som er litt viktig er at øyelokket, det får på en måte skyggene til å bli litt sånn forskjellig på venstre side av øyet og høyre side av øyet. Mens høyre side av øyet så kommer ofte skyggen fra øyelokket oppover mot øynebrynet, mens på venstre side så blir skyggen fra øyelokket inn mot øyet. Og jobber man litt med det og jevner ut tonene og prøver å få det, så vil man få en veldig kul effekt på øyelokket. Og se på en måte at det buer inn da. Så så det er litt sånn små, det kan være vanskelig, det krever litt grann øvelse, men absolutt verdt å teste og prøve. Jeg bruker en mørkere blyant, 2B. Jeg jobber med å fremheve mer av det mørke. Det som er litt viktig er at hvis man starter en tegning med å jobbe veldig mørkt, så vil man ha utfordring til å få det lysere hvis man på en måte gjør litt feil. Så det å jobbe lyst mot oppover til det mørke, det er ganske viktig. Så jeg fortsetter med å bruke mørk blyant, markere områder, tegnestuben, jevne ut blyanten og markere. Og det blir på en måte å bygge på.
Det tar tid, og det tar tid å tegne, men det er det som trengs for å få til litt av effekten. Og ikke minst ser jeg helheten av en tegning. Jobber man ferdig en bit av en tegning og lager det veldig mørkt og fortsetter, så kan man ende med på en måte å få en tegning som kanskje ikke harmonerer helt. Da. Så jobb lyst sakte og ha tålmodighet. Jeg bruker tegnestubben og blyanter litt om hverandre for å markere øyet. Forsiktig så skraverer jeg litt innover, fordi hvis du ser på øyet så har vi streker, det går litt innover. Så det er viktig å få fram noen av de effektene, selv om de ikke er helt veldig detaljert. Nå bruker jeg tegnestubben for å legge på en liten tone på den refleksjonen som vi har bevart lyset på i øyet. Jeg toner det ned litt for å få litt skygge, og så bruker jeg knettgummi og blyantviskelære for å fremheve litt lys igjen. Jeg jobber med tegnestubb og jevner ut skygger der jeg tenker det er greit å jevne ut litt. Jeg bruker tegnestubben nå til å markere små detaljer som er viktige i øyekroken. Det er det som er tårekanalen. Og det å få med enkelt sånne detaljer kan være litt viktig for å få et realistisk øye. Skyggelegger, legger på litt mer mørkner på en måte det hvite øyet for å få mer toner, så det blir volym. Jeg jobber med å lyse opp områder som skal være lyst. På tårekanalen helt til venstre så er det lyst, fordi det går litt utover, så det er viktig på en måte å få akkurat de detaljene der. Det å bevare lysheten på undersiden ved øyevippene, og enkelte områder på oversiden ved øynebrynene. Så følg med på de detaljene og de høylyste områdene som på en måte er lyse. Stort sett så er de ofte lyse, uansett hvordan øyet er eller lyset kommer og sånt. Så, ja. Jeg tar en H7 eller H8 eller H7, en veldig høy H-blyant, og markerer på de blodkarene som vi har på det hvite. Ikke veldig, veldig tydelig. De skal ikke egentlig synes, men samtidig så er det litt av sånne detaljer som gjør effekten på et øye ganske kult da, og realistisk. Bruk tegnestubben til å legge på litt lyse skygger der det trengs. Både på høyre side av øyet, underkanten, og under øyet, der på en måte som øyevippene kommer. Siden øyeeplet vårt er rundt, så vil det komme en skygge under øyet, som dere ser jeg jobber med nå. Denne skyggen her varierer utifra hvordan øyet du har, og fra menneske til menneske. Så lurt å markere den med en litt tone så man ser at det buer litt innover. Lite tips. Tegne øyevipper er ikke noe enkel sak, og ofte så er det øvelse som gjør mester, men øyevippene er bua. Jeg bruker en litt lys blyant for å markere øyevippene. Det som er at de ofte går bua litt ned før de går opp igjen. Og på midten, midten av øyet er det som skiller at vippene heller mot høyre eller mot venstre. Så hvis du ser nøye, så ser du på en måte at de glir litt i hver sin side. Det samme gjør jeg under, men øyevippene under de er veldig lyse og ikke markerte sånn som de over. Så jeg markerer de lett, og man skal være forsiktig med å ikke gå for mørkt og for kraftig. Og det handler om bruk av blyanter. Det skal jeg vise dere.
Jeg bruker nå en H-blyant for å markere øyevippene på øvre øyelokk igjen, og tegner ikke øyevippene helt ut, men markerer dem fra øyelokket og litt i overkant av bua. Nå bruker jeg da en 2B-blyant og gjentar den samme prosedyren på øvre øyelokk. Fra øyelokket, buer litt ned og vipper den opp. Husk å slippe taket på blyantspissen før dere kommer liksom på tuppen av øyevippen. Jeg skal vise det litt senere. Tegnestubben tar jeg igjen og gjentar den samme prosedyren. Dra litt over øyevippene, ikke hardt, men lett over. Jeg bruker også tegnestubben til å legge på litt skygge i øverste del av øyeeplet, på det hvite. Få det tonet ned. Jeg bruker nå en trykkpenn. For en trykkpenn den er en litt mer tynnere, gir fra seg en finere og penere tegnestrekk. Så da kan vi dra øyevippene litt grann lenger ut. Tegnestubben tar jeg igjen og gjentar den samme prosedyren. Dra litt over øyevippene, ikke hardt, men lett over. Jeg bruker nå en type viskelærblyant. Den er ganske fin og spiss og veldig god. Den drar jeg parallelt med øyevippene. For å fjerne eller for å fremheve litt lys. Ikke fordi vi har hvite øyevipper, men fordi den effekten vil gjøre at det vil bli dybde i det lys og skyggene. Det vil dere se nå straks. Igjen så tar jeg tegnestubben og forsiktig drar ut. Ikke helt over det hvite som jeg har tatt fram, men egentlig bare for å jevne ut og ikke få helt sånne klare, rette streker som er hvite. Øyevipper, det tar tid, det er en lang prosess, men det gir effekt hvis man følger disse tipsene. Bruk tegnestubben til å tone ned på det hvite på øyeeplet. Jeg gjentar prosessen med å bruke tegnestubb og trykkblyant, viskelærblyant om hverandre til jeg føler jeg har fått en jevn og fin tone på øyevippene. Jeg bruker nå en 2B-blyant og gjentar prosessen på øyevippene, men jeg drar ikke blyanten helt ut til vippene. Jeg bruker heller å legge liksom mørket fra øyelokket og utover bua, men ikke helt ut. Før vi skal gå ned på øyevippene på nedre del, så skal jeg vise dere litt forskjellen på en B-blyant og H-blyant på øyevippene, og hvorfor det er viktig å ikke dra øyevippene helt ut når du bruker en B-blyant. Da har jeg en 8B. Den gir fra seg mørkt bly, og det er fint for å få fra mørket. Men som du ser, når du skal tegne øyevipper helt i tuppene, så vil på en måte øyevippene bli litt mer grumsete på grunn av blyanten er så myk. Mens vi bruker en H-blyant og streker opp øyevipper på samme måte, så vil det bli en finere spiss, en jevnere spiss, og ikke så grumsete, fordi det er mer hardt. Jeg jobber da med tegnestubben igjen og legger på litt mørke toner i kanten. Sånn at det blir litt dybde, akkurat som, tenk, øyeeplet er rundt. Når det går innover, så blir det mørkere jo lenger bakover du kommer. Jeg bruker da en viskelærblyant til å fremheve der er lyse toner. Og de lyse tonene, de på en måte kommer fram fordi det er fuktig. Jeg har jo fukt inn på øyet, så det på en måte kommer fram ganske tydelig, selv om det ligger litt gjemt i siden. Så det å få fram noen lysglimt der, er viktig. I tårekanalen i øyet vårt, så selv om det går innover der, så blir det en del lysglimt utenfor på huden. Så se litt hvor på en måte lyset kommer, for det ved å på en måte fremheve lyset og mørket om hverandre der, vil gjøre at du får en ganske kul og riktig dybde på øyet når du tegner det. Knepgummi er veldig kult å bruke, fordi det gir litt kule refleksjoner, både på huden, i øyet, på munn, hår. Så det kan dere prøve dere frem med, men
Knekkgummi er noe som alle bør ha. Så det jeg gjør er at jeg tar knekkgummi, får fram litt grann lysrefleksjoner på øyet, både inne der som fargen er, også på en måte på det hvite øyet. For nå har vi har brukt litt tid nå med tegnestubben å legge på litt dypere farge, litt skygge inne på det hvite på øyet. En ting som er veldig viktig til alle dere der ute som tegner, uansett om det er ting som skal selges eller vises, det er signer alltid på det du lager. Takk for at du fulgte med på Renatas tegnekurs. Det vil komme flere filmer med, som både er korte og lengre med forskjellig tematikk, og har du noen ønsker så er det bare å skrive under i kommentarfeltet.